NM i poker 2011 i samarbeid med Donker.com, Betsson, Unibet, NordicBet og PokerStars. Velkommen til Norgesmesterskapet i poker 2011. Vi befinner oss i Latvias hovedstad Riga, og hit har mer enn 1000 nordmenn reist for enten å spille poker, eller bare rett og slett nyte atmosfæren under denne drøye uken mesterskapet har pågått. Og vi har allerede rukket å kåre 4 Norgesmestere. Den første øvelsen i årets NM var Fixed Limit Hold'em, og her var det Morten Klein som beseiret det 85 mann sterke feltet og stakk av med førstepremien på 11 000 euro. I den prestisjetunge Horse-turneringen var det til slutt Norgesmesteren i No Limit Hold'em 2006, Jan Erik Sørensen, og den levende legenden Thor Hansen som satt igjen. Det har jo både blitt laget TV-dokumentar og skrevet bok om Thor Hansen sitt liv, og det var nok mange, Jan Erik Sørensen inkludert, som unnet Thor en seier her. Men det ville seg ikke, og i stedet var det Sørensen som sikret seg sin andre Norgesmestertittel. Og det skulle bli flere doble Norgesmestere. I Pot Limit Omaha møtte Norgesmesteren i No Limit Hold'em 2009, Henrik Tollefsen. Norgesmesteren i Fixed Limit Hold'em 2003, Odd Erlend Jensen. Begge jaktet altså sin andre titel, men det ble til slutt Odd Erlend Jensen fra Bodø som stakk av med seieren, og 21 000 euro i premiepenger. Men det skulle ikke ende der. No Limit Hold'em Heads Up ble NM-øvelse i 2009. Og da var det Øyvind Larsen som ble Norgesmester. I år kjempet han seg nok en gang fram til finale, hvor han møtte Jørgen Lund. Larsen gjentar bedriften fra 2009 og blir dermed den tredje doble Norgesmesteren kåret her i Riga. Og her er Odd Erlend Jensen med noen betraktninger rundt hans seier. Nei, det var faktisk veldig lett da. Når jeg kom heads up der mot Henrik Tollefsen, så jeg lå litt bak i chips. Men det var, jeg tror vel, vi er ganske even. Han er flink å spille turneringer, selv om han ikke er så dreven i PLO. Så jeg håpte bare jeg kunne holde fokus, og det følte jeg klarte gjennom hele heads upen og hele turneringen for så vidt også. Så det var veldig godt å se siste kortet der som sikret seieren. Etter hvert som det utviklet seg, så følte jeg at jeg tok mer og mer kontroll og hadde, ja, sjansene mine økte betraktelig. Så når han begynte å bli ganske short der, så følte jeg at jeg kom til å vinne. Jo da, de som spiller mest, og de som, det er de som samles og spiller livepoker også. De som spiller mest på internett, og de er veldig flinke og veldig dedikert. Og legger mye timer i tillegg til at det blir ofte mye bra diskutering rundt hender og sånn, så ja. Da er du klar for main event, eller hovedturneringen om du vil, i Norgesmesterskapet i poker 2011. 842 spillere har alle betalt 800 euro for å være med, og det har generert en samlet premiepott på 620 000 euro. Vi så der NM-arrangør Frode Fagerli starte turneringen, og dette er nok tall han er meget godt fornøyd med. Det har jo vært et stigende deltakerantall for hvert år helt siden Norgesmesterskapet ble arrangert for første gang i 2002. Og ved min side sitter Norgesmesteren i poker 2009, Henrik Tollefsen, og du vet jo hva som kreves for å vinne en så stor turnering som dette, Henrik. Ja, selv om turneringen var litt mindre den gang, så vet jeg i hvert fall godt hvordan skal gjøre det bra i NM. Et deltakerantall på 842, det gjør jo faktisk Norgesmesterskapet til en av de største turneringene i Europa. Ja, og det er jo veldig gøy at vi får samlet så mange nordmenn på en stor turnering, selv om vi ikke har lov til å holde det hjemme i vårt eget land. Og det at så mange reiser utenlands for å spille NM, sier mye om interessen for poker i Norge.
Vi skal til TV-bordet, og her det en del interessante navn. Kanskje de to mest kjente navnene forbinder vi vanligvis ikke med poker. Og da snakker vi om Ronny Johnsen i CT3, den tidligere midtstopperen i Manchester United og på det norske landslaget. Og selvfølgelig også Petter Northug junior i CT8. Hvilke forventninger har vi til disse to spillerne, Henrik? Nei, jeg kjenner lite til hvor mye poker Ronny Johnsen har spilt før, men jeg vet at Petter Northug spiller masse poker og er mye bedre enn folk flest tror, så jeg tror det kan bli veldig gøy. Blindene på 25,50. Spillerne starter med 20 000 i chips. Da det Per Bråten som har spilt opp til 175. Ja, så har det blitt kast til Petter Northug i Lilleblinde her, som ser ned på et firepar. Han ville vel tippe at han skal syne. Så han også gjør. Narvesen med 2-7 off i big blind, som er dårlig stående, og kaster. Floppen kommer S9-4. Northug treffer set i 4 rød. Ja, og Bråten treffer også bra, de to høyeste parene som er mulige på bordet, så dette kan fort bli en stor pott. Topp 2 mot bunnsett. Bråten som byr ut, 225. Northug velger å syne. Sjekket felt først er Petter, og det gjør han igjen på hjertekonge på tørn. Bråten byr videre med 550, ja. Og vi vil... Jeg regner med at han føler seg ganske komfortabel med topp 2 her. Northug høyner tilbake til 1600. Ja, det er vanskelig for Bråten å kunne kaste her. Det er veldig få hender som slår han. Han ville jo tro at Northug ville re-reset før flop med 2 S eller 2 konger eller S konge. Så er det jo kun 9-par og 4-par nesten som slår han. Velger også syne Bråten. Og dette begynner å bli en stor pott allerede tidlig i turneringen, Henrik. Kløver 7 på river. Northug byr ut 4000. Og det er et bra bud fra Northug, det. Ja, byr nesten helt opp mot pott her og vil virkelig ha verdi ut av hånden. Som sagt, dette er såpass tidlig i turneringen at jeg tviler på at de kjenner hverandres spillestiler noe særlig godt, så det kan være vanskelig å kaste her. Og Per Bråten syner og får dårlige nyheter. Mister nesten 30% av stacken sin allerede i en av de første hendene. Ja. Det er jo tidlig å si noe enda, men Petter Northug viser jo at han kan spille poker. Ja, så absolutt. Så han får en veldig fin start her, og noe som alltid er godt når man nylig har satt seg ned i en turnering og kommer godt i gang er viktig, det. Kast fram til Thomas Olavsrud. Ja, han ble vel også nummer 2 da, i Fixlimit NM bak Morten Klein i år. Det stemmer, Henrik. Vært med i mange NM. ...125 fra Olavsrud med 8-9 offsuit. Det ser ut som Northug skal ut og spille igjen. Finne syn her med S-Connect. Mens resten kaster. Det er heads up til flopp igjen. Floppen kommer 6-3-6. Olavsrud checker. Til Petter Northug junior. 250 fra Northug. Olavsrud velger å syne. Ja, gjør en float ut av posisjonen her. Har spilt opp på check-caller, og det er vel sannsynligvis for å håpe at Northug skjøtter ned, sånn takk han vinner potten ved å bløffe til seg på river. Rutte 4 på turn. Nå får vi se om taktikken til Olavsrud fungerer. Om du har lest han riktig her, Henrik. Ja da, helt korrekt. Olavsrud byr river og Northug kaster.
Og han viser 8-9 offs ut. Ja, han viser at han vil ikke bli herja med Northug her. Det er også vanskelig for Northug å syne når han kun har SOI. Han trekker litt på smilebåndet der, Petter. Han ser at han rett og slett blir utspilt. Nok en gang kastes rundt til Petter Northug. Konge 10 offsuit. Kaster til Narvesen. Som syner med 2-6 suited i spar. Ja, han limper vel inn i hijack eller cutoff her, og skal tydeligvis Bråten straffe, som sitter i posisjon på knappen. Går til 200 med konge 3 off. Akkurat en kjempehånd, men her har han posisjon og vil utnytte det. 5-5 knekt. Også to spar, så Narvesen har et flushdrag her, så han vil neppe kaste seg. Bråten kom med et continuation bet, og Narvesen syner. Turen er hjerte 3. Bråten treffer 3 par. Ser også at Narvesen får ytterligere vinnerkort med en 4-er. Vi har også fått en straight. Check her, ja. Spar konge på river. Ja, det er vel det beste kortet Narvesen kan få her med tanke på hånda til Bråten. Her er det vanskelig for Bråten å kaste seg når han treffer topp her i bånd. Bråten sjekker, Narvesen byr ut 650. Og det er klart, slik bordet ligger nå, så har jo Bråten en hånd vi kaller bluffcatcher. Det eneste han egentlig kan slå på det bordet er en bluff. Omtrent. Ja, det eneste må være om Narvesen skulle ha veldig bettet veldig tynt, men en slags knekt er også en mulighet. I bakgrunnen her så vi litt av resten av feltet. Spilles altså ikke bare på dette TV-bordet. Det var jo 842 spillere til start i årets Norges mesterskap. Nok en gang kast fram til Thomas Olavsrud, som nok en gang høyner, går til 125 med 6-5 offsuit. Kast fram til Per Bråten med S10. Syner på knappen. Og Ronny Jonsen da, S-konge Henrik. Ja, plukker opp en sterk hånd i lilleblinden her, men velger å spille den ganske rolig og syner bare. Da får vi 4 spillere til flopp. 8-8-S. Bråten og Jonsen treffer topp her. Ronny Jonsen med best kicker. Han tenker litt før han sjekker, og ser vel ut som Bråten skal bli her med topp her i posisjon. Gjør han også 275, rundt halv pott. Ronny Jonsen syner. Kast fra de andre og se på Christian Vadseth her, som hadde fått hus på tørn. Tar et lite blikk på Ronny Jonsen og tenker nok sitt der, Vadseth. Bråten sjekker ut om han har noen hjerter. Jonsen vurderer lenge å by, men han ender opp med å sjekke her. Han har i tillegg til topper, toppkicker, fått beste mulig flushedrag her. Begge sjekker, og river kommer hjerter 10. Ronny Jonsen fyller flushen, og Bråten med topp 2 par. Hud på 500 fra Jonsen, og Bråten liker det ikke, men han vurderer litt om han skal syne her. Han finner. Jeg velger å kaste. Og Ronny Jonsen, dagens første pott i hans første store turnering.
Dette er jo en bra start for den tidligere fotballproffen. Blinde er nå på 50-100. Godt opp altså. Det er kast fram til Petter Northug med Pocket S. Byr ut her Northug. 275. De grønne chipsene er verdt 25. De svarte er verdt 100. De lilla er verdt 500. De grå 1000. Og så de lyseblå 5000. Narvesen syner med 6-7 suited i spar. Det samme gjør Olavsrud i Storeblind med knekten i suited, også han i spar. Og se på den floppen, Henrik. Her er det en bit for alle sammen. Narvesen med flush draw og altså straight flush draw. Olavsrud med høyere flush draw, også åpent straight draw i tillegg. Og Northug da med 2S som fortsatt er den beste hånden her. Men selv om han har best hånd for øyeblikket, ser vi også at Olavsrud er favoritten til å vinne potten. Og det er Olavsrud som slår om til 1300. Ja, Northug sjekket altså etter å ha høynet før flopp. Så blir Narvesen 500 og Olavsrud til 1300. Northug går over her igjen, går til 3000. Og se på Narvesen. Ja, selv om han vet at han har mange muligheter uansett hvilken hånden han skal møte her, så er det mye, begynner det å bli mye penger i potten nå. Han er jo nesten aldri dårlig shape her, men når han møter knekning i spar og 2S, så er veldig mange av vinnerkortene hans borte. Det var kun en 4 og en 9'er som ville gjøre at han får best hånd. Det er klart, skulle han treffe spar 9, så ville han jo av det vi kaller nøts, altså den beste oppnåelige hånda. Velger å syne Narvesen, det gjør også Olavsrud med sitt straight og flush-drag. Ja, og potten er altså på nesten 10.000 her. Kløver 9 på turn. Olavsrud sjekker, treffer et 9-par. Northug sjekker til Narvesen som sitter med straighten. Ja, altså tredje beste mulige hånda her, og sånn action har gått, så er det vel vanskelig at noen skal ha en slott her. Så jeg regner med at vi vil se et syn i en så stor, et bud i en så stor pott. Knekt 7 slår Narvesen. Dameknekt slår Narvesen. Han byr ut 8000. Til Thomas Olavsrud. Dette er nesten halve stacken til Olavsrud som spiller på 16.800 i chips. Og et syn er vel ikke noe alternativ for Olavsrud her, Henrik? Nei, her må han nok enten gå med hele stacken eller kaste seg. Da vet han jo også at han får mest sannsynlig syn fra Narvesen. Og ja, det er fremdeles tidlig i turneringen. Blindene er altså bare på 50-100. Og det er god tid fremdeles, og det vet selvfølgelig en rutinert spiller som Thomas Olavsrud. Kaster knekt 9, det samme gjør Petter Northug. Kaster pocket S her, Henrik, det er imponerende. Ja, et veldig godt kast av Northug. Og Narvesen viser opp sin straight, noe som jeg regner med gjør at begge føler seg litt føler seg fornøyd med kastene sine. Det er klart, det øker jo selvtilliten til spesielt da Petter Northug når Narvesen viser. Ja, vi har Anders Meli som åpner med 3-par utegang, går til 250. Anders Meli som vel kom topp 4 i heads-up-turneringen i dette årets NM. Olavsrud vil være med å spille, konge 10 offsuit. Ja, Hans Rusten finner også synet på knappen. Og da er Morten Narvesen nesten nødt til å syne i Storeblind. Med dame 4 offsuit. Fire spillere til floppen som kommer S6-7 med 3 spar. Ja, Rusten har fortsatt bestående her. Det er vel ikke en flopp noen er veldig fornøyde med. Og da sjekker til Rusten som ser ut som han skal by. Har altså 600. 10 par og 10 høyt flush-drag, Rusten.
alle kaster og russen henter ned potten. Petter Northug er mest opptatt av mobiltelefonen. Kast rundt til Anders Meli. Knekk 10 offsuit. Går til 400. Blinde har gått opp nå. Vi spiller på 75-150. Ronny Jonsen med S-knekt på knappen. Suited i ruter. Floppen kommer konge S-dam. Anders Meli flopper straight. Ronny Jonsen med toppar. Ja, Ronny Jonsen har også et straight drag her, så han vil nok ikke kaste seg. Turn er rute 4. Ronny Jonsen plukker opp et flush drag. Men det er fremdeles Anders Meli som har den beste mulige hånda. 1700. Potten er på nesten 4000 nå. Hva gjør du nå, Ronny Jonsen? Velger å kaste. Veldig tight kast her. Jeg skal overrasket over det når han plukket opp både flushdrag og streitdrag i tillegg til toppere sitt. Den er jo forholdsvis urutinert i live poker sammenheng, Ronny Jonsen. Dette er vel hans første store turnering. Og han har vel fått beskjed om at dette er ikke en sprint, dette er et maraton. Og her gjelder det å være tålmodig. Ja, med et startfelt på 800 spillere som det er her, så vil en sånn turnering vare i mange dager. Anders Meli nok en gang går til 400 med kongeknekt suited i spar. Kast fram til Thomas Olavsrud, dame 10 på knappen. Lilleblind, storeblind kaster. Floppen kommer knekk 10-10. Ja, det er vel en flopp begge to bør være godt fornøyd med. Meli treffer topp her med en god kicker, mens Olavsrud treffer altså tre like med god kicker. Her vil vi nok se noen penger gå inn. Det er Meli som byr ut 525. Olavsrud velger bare å syne. Rutter 3 på tørn. Ja, dette er nok et kort som kan gjøre at det blir litt spilt litt roligere i hånda her. Ja, det var vel ikke det kortet Olavsrud helst ville se. Legger en flush i bordet, men det kortet derimot, det er et kort som Olavsrud gjerne vil se. Sitter med fjers i tiere nå, Olavsrud. Olavsrud sjekker altså her, en bra check synes jeg. De fleste hendene Meli vil syne med vil han nok også by. Og Meli har altså hus her. Og her kommer slaget tilbake. Det går altså til 5625 her, Olavsrud. Der, for Meli så er vel dette nesten en spot der han enten møter en tier eller en bluff, vil jeg tro. Det er veldig sjelden at Olavsrud har for eksempel to damer eller oppover. Men det Meli kanskje tenker er at de kan ha samme hånd, at Olavsrud også sitter med en knekt. Velger å syne Anders Meli og får dårlige nyheter. Ja, så ikke helt fornøyd ut her, Anders. Men der kommer et lite smil. Dette er jo andre gang NM arrangeres her i Riga, og vi skal få noen av spillernes synspunkter på byen. Ja, jeg synes Riga er veldig bra. Først og fremst for at det er veldig kort med fly. Veldig billig og ja, enkelt å komme seg hit da, i forhold til Nottingham. Riga er altså hovedstaden i Latvia og ligger i Rigabukten ved Østensjøen. Byen ble grunnlagt i 1201 og har et innbyggertall på 700 000. Arkitektur er et nøkkelord for Riga, som har en rekke bygninger bevart fra middelalderen. Disse er hovedsakelig sentrert i Gamlebyen, mens man i sentrum finner mange bygninger i Art Nouveau-stil. Åja,
alltid kjempehyggelig. Det årets begivenhet, så absolutt. Jeg tror han ganske rett I. Jeg håper det. Det veldig mye forbedringer fra I fjor, og det lå jo bra. Så det veldig mange her allerede, uten at ja, før min event starter, så jeg kjempepositiv. Positivt overrasket og gleder meg til resten av uka. Det veldig gøy her nede, så masse hyggelige folk og god stemning, og ja, bare positivt. Vi så den nybakte norgesmesteren I Fixed Limit, Morten Klein der, og dette den regjerende norgesmesteren I No Limit Hold'em. Riga kjempefin. Masse hyggelige mennesker og veldig bra opplegg. Det Frode og hele donkeringen som har vært veldig flinke til å styre det her nede. Så Riga veldig positivt. Stian Johansen så vi der altså. Blinde fremdeles på 75-150. Kast frem til Ronny Jonsen som ser ned på ST og ser ut som det noen han vil spille. Velger å limpe inn, syner. Vatset kaster. Glasserud ser ned på 6-7 spar som en hånd han også vil spille. Velger også å bare syne. Nordtug på bøtten med 2-3 off. Finner også syne. Det også Narvesen med 5 par og Ånen igjen velger å sjekke 8 par I big blind. 5 spillere til floppen altså. Konge, konge, dam. Ingen treffer noen verdens ting. Nei, fortsatt Ånen som har best hånd her da, med sitt 8 par. Ronny Jonsen med et hulldrag til straight. Sjekkes rundt. Hjerte 7 på turn. Nå vil Olavsrud ut og by. Har et 7 par. Vi stiller Lars-Andreas Haugen. Lars-Andreas Haugen, hvis du I styrerbladet, ta den turen opp til turnen. Ronny Jonsen syner. Og se river her. Hus for Ånden. Ja, det beste kortet Ånden kunne jeg sett her. Velger også å by ut 600. Det et ganske lite bud. Ja, Ronny Jonsen sitter bare med søy og velger å kaste. Olavsrud sier at han vurderer å syne for en splitt her. Spiller favorittånda til Borten, og altså Narvesen han snakker om. Og da vet selvfølgelig Narvesen hvilken hånd det snakk om. Håper at Onninen har bommet på førstdrag der, sier Olavsrud og syner, men ser de dårlige nyhetene. Hånden din rister bare på hodet før han viser opp 8 paret. Hadde 6-7 spar, og for en gang skyld så snakker Olavsrud sant. Tenker jeg ikke spesielt på Olavsrud, men pokerspillere generelt. I hvert fall når jeg snakker om hvilken hånd de sitter på, eller hva sier du Henrik? Ja, man kan aldri stole på hva noen sier rundt bordet. Vi har ikke sett så mye fra Tone Arnestad, men nå, derimot, har hun S-dame. Velger kun å syne. Som gjør Olavsrud med knekt sju ruter I neste posisjon. Og det slipper inn resten av bøtteballetten. Petter Nordtug kaster ute av tur der. Rusten velger å isolere, går til 725. Vi utnytter posisjonen sin på de andre spillerne. Kast tilbake til Tone Arnestad, som syner. Det samme gjør Olavsrud med knekt 7. Floppen kommer 7-5 knekt. Dette jo en drømmeflopp for Olavsrud her. Som tjekker. Tone Arnestad tjekker til rusten 1300. Kommer et ganske standard fortsettelsesbud her. Arnestad kaster. Hva gjør du nå, Thomas Olavsrud?
Velger å ikke slow play denne gangen, går direkte til 3500. Og dette er jo litt interessant, for sist når han satt på en meget god hånd, når han floppet tress i tire, da valgte han jo å sjekke ut av posisjon. Nå velger han altså å by ut. Ja, og de har sittet sammen her noen timer, så han vet nok at Hans Rusten er en aggressiv spiller. Så det, og det samme vet Rusten at Olasrud er, så det kan godt hende at han finner syn her for å prøve å spille av Olasrud senere i potten. Ja da, 2200. Og Rusten syner han. Spar tre på turn. Ikke noe drømmekort for Olasrud som checker. Nei, han fylles både flush og straight, så han finner raskt checken. Da ser du som Rusten vil prøve å vinne potten. 4000 fra Rusten. Et snap goal fra Olasrud. Slår nesten Rusten ut i potten. Og så lykker jeg gode nyheter for Rusten. Hjerte konge på river, begge checker. Og Rusten kaster fire par sitt. Velger ikke å vise. Hater en fin pott til Olavsrød som bygger bra på stacken sin. Olavsrud som nå er chipleader på bordet, spiller på 37.300 i chips. Kast frem til Hans Rusten her, som ser ned på 7-8 ruter. Det er vel nok en hånd han som vil spille. Åpner til 400. Petter Northug har sittet ganske rolig i det siste. Velger å kaste den også nå. Kast frem til hånden din. Anders Meli syner. Med knekt 7 i svar. Ronny Jonsen kaster. Knekt 2. Og treveis til flopp. Floppen kommer 7-5 dam. Både Rusten og Meli treffer andre par her. Meli har best hånd med bedre kicker. Rusten continuation møter med 800 her. Jeg vil nok regne med at Meli som regel vil syne. Det gjør han også, og vi ser en turn mellom to spillere. Rutter Kong på turn. Forandrer ingenting. 1600 fra Rusten nå. Meli syner igjen. Begynner å bli en stor pott dette. Kløver 9 på river. Ser ut som Rusten gir opp og håper at 7-eren er bra nok. Det er den altså ikke, siden Meli har litt bedre kicker. Anders Meli tar ned en pott på i overkant av 6000 chips. Da har vi byttet spillere på TV-bordet, og her er det mange kjente navn, Henrik. Ja, her har vi både Anders Høyeberg, som er en veldig kjent spiller i norsk poker. Vi har også Rolf Galåsen, tidligere vinner av PLO-NM, og han har vel også et finalebord fra Main Event i 2009. Det stemmer det, Henrik, det året du vant. Folkeklubbet Omaha-titlen tok Galåsen i 2008, altså året før. Så har vi da også i CT9, Vegard Nygaard, også kjent som Gaffel. I CT1 har vi Marius Gre, han er chipleader i hele turneringen. Tett fulgt av denne mannen vi ser i midten her, Anders Høyeberg, også kjent som Donald. Og se her, Galvåsen med kongeknepp, knekk, treffer Tress. Ja, altså Mansouri som åpnet potten for flopp, og Galvåsen synte fra Big Blind. Og det er også Mansouri som byr ut etter flopp.
Gallåsen syner. Og se her, fullt hus for Rolf Gallåsen. Han sjekker, og Mansouri sjekker raskt bak. Velger også ikke å prøve å bløfte i sapoten og en konge på tørn. Gallåsen byr som forventet utdriver med sitt fullt hus. Dette er jo noe av det Rolf Gallåsen gjør best, nettopp å treffe godt på bordet. Ja, Mansouri finner kastet, han slår vel kun en bløff i båndet. Gallåsen viser opp hånda si. Rolf er jo en mester i å treffe godt, men er jo selvfølgelig også en meget dyktig pokerspiller. Og når vi først er inne på dyktige pokerspillere, dette er Johnny Lodden. NM er jo alltid, det er jo mer hygge enn turneringen, for å si det sånn. Det er jo det er veldig bra å dra ned hit og treffe 1000 andre nordmenn og spille. Og aldri, det er så veldig få nordmenn som reiser rundt på de EPT-ene nå, på grunn av det er for mye skatt på det. Så alle kommer jo hit, så da, det blir en helt annerledes turnering. En helt annerledes uke, egentlig, på grunn av det blir mye skjenk og moro og Chinese, og det er gøy. Johnny er jo en av de norske spillerne som har mest live-erfaring internasjonalt, Henrik. Ja, han har jo en rekke gode pengeplasseringer både i EPT, og han var jo den nordmannen som kom desidert lengst til WSOP Main de siste årene med en 27. plass i 2010. EPT er altså Europaturnéen, og WSOP er World Series of Poker, det som blir regnet som verdensmesterskapet. Blindene har gått opp nå. Vi spiller 200-400. I tillegg har også antene kommet inn i spill. Antene er på 50. Antene er chips som alle spillerne må legge inn. Spilleren til venstre for knappen, eller dealerbøtten, legger inn lilleblind. Og så er det spilleren til venstre for lilleblind som legger inn storeblind. Ja, og etter at antene kommer inn i spill, så ser man ofte at rutinerte spillere begynner å spille flere hender og utnytter det at det er mer å hente i hver eneste pott. Det er Steinar Vigus som har spilt opp med 2-3 suited i hjerter og fått to syn. Floppen kommer 8-S-6 med to ruter. Ja, her er det vel Jensen som liker floppen best. Har floppet et åpent straight draw, mens ingen andre har truffet noe som helst. Hjerter, konge på turn, forbedrer hånda til Jensen. Selv om Mansouri treffer kongepar, så har Jensen fremdeles en fin hånd, men det er altså Mansouri som leder. Se på Vigus da, med flushedrag også han. Ja, og selv med flushedrag her har han altså 0% sjanse til å få beste mulig, eller beste hånd på river. Den eneste måten han kan vinne denne potten er ved å bløffe seg til. Og se her, flushen fyller, og dette kan bety trøbbel for Vigus, men Jensen sjekker flushen sin. Ja, Mansouri treffer også to par her, så han er nok også veldig fornøyd med river. Byr 1800, et ganske lite bud, men han vil altså ha litt verdi ut av hånden her. Her med stacken til Vigus, og han har bare 6500, så han går all in med sin flush. 6475, og skulle han nå få syn av Jensen, så er han ute av Norgesmesterskapet 2011, Steinar Vigus. Men Jensen, ja, selvfølgelig litt skeptisk, men velger å syne, og hva gjør da Amir Mansouri med to par. Burde kanskje skjønne at han er slått, men det var jo ikke så mye mer å syne for Mansouri, og han velger også å syne. Hvilket betyr det at Kristoffer Jensen tar en stor pott, nesten 28000 chips, og slår samtidig ut Steinar Vigus. Det går mot slutten av dag 1 nå. Og det har jo vært en lang dag for disse spillerne. Ja, det er nok noe folk som ikke har vært ute så mye og spilt live-turneringer, de kjenner det nok best de siste timene av dagen. Da, når du har sittet i 10-12 timer i samme sete og spilt poker hele dagen, så blir man sliten selv av det. 1350 fra Amir Mansouri med kongeknekt. Vegard Nygaard kaster. Skriv på knappen kaster.
til Anders Berg i Lilleblind med pocket 6. Velger å syne. Ralf Gallåsen med S7 i hjerter i Storeblind. Vi ser også ut som vi finner synet her. Flappen kommer 4 dame 8 med to ruter. Andersberg fortsatt med beste hånden her med sitt seksepar. Alle tjekker. Turen kommer Kløver Knekt. Masori treffer knektepar. Andersberg byr ut her, 2500. Gallåsen finner kaste med Søy og Masori finner synet. Har 4 i bunn, ganske blank, forandrer ingenting. Andersberg sjekker, det samme gjør Mansouri. Og Mansouri viser knekteparet. Det er godt nok til å ta ned en pott på 9500 chips. Vi har fått en ny mann til bordet. Det er Roy Aril Svenøy med pocketknekter. Blinde fremdeles på 200-400 med 50 i ante. Og her ser det ut som Svenøy har tenkt til å by. 1800 fra Roy Aril. Ganske stor åpning her. Ja, Rolf Gallåsen med S-konge i Lilleblind. Kjenner jeg Rolf rett, så kommer han til å spille denne hardt. Han sier race og slenger inn en blå chip, noe som betyr at han går til 5000. Kast tilbake til Svenøy. Spør hvor mye Rolf har totalt i stacken. Så ut som det har rundt 20.000 bak. Det kan stemme det. Flappen kommer 6-2-10. Gallåsen bommer. Byr allikevel ut. 6.700. Setter Roy Aril Svenøy, som er ny ved bordet, på prøve her. Og Svenøy teller chips. Det ser vel ut til at han har ikke så veldig mye mer enn 20.000 han heller. Så nei, et par og 20 kanskje, 23. Og Svenøy kaster beste hånda her, pocket knekt. Det er jo på slutten av dagen, dette er siste hånda. 842 spillere stilte til start her i Riga, og etter en dag igjen har vi mistet nesten halve feltet. 436 spillere er videre til dag 2, og dette er de 8 største chipstackene. Det var alt fra Riga for denne gang. På gjensyn. I samarbeid med Donker.com, Betsson, Unibet, NordicBet og PokerStars.